Sånn, da er vi klar for forelesningen etter en endags vinterferie for min del. Og vi skal prate om tilstandsbevaring. Og der er det tre vanlige veier å gå. Og det er enten å bruke skjulte elementer, som dere gjorde i obligen, ikke sant? Som jeg tvang dere til å gjøre. Grunnen til at jeg tvang dere til å gjøre det i obligen var at obligen handlet om to ting. Bruk av skjema, altså form og input elements, og om matriser. Og det var egentlig det obligen handlet om. Det er ikke alle som har sett det enda, og det er sikkert ikke alle som er enige etter at jeg har gjennomgått det heller, men det var liksom poenget med obligen. Og så gjør det litt artig da. Men uansett, skjulte elementer. Du kan gjøre det i URL-en. Det går jo fint. Og så kan du bruke cookies, eller informasjonskapsler, som det heter på norsk. Men det er det ingen som sier da, for at det er så langt. Og så kan du bruke session. Og det som brukes overalt er selvfølgelig session, av diverse grunner, og det skal vi forklare nå i løpet av en times tid. Med god klaring. Det problemet vi prøver å løse er at protokollen HTTP er tilstandsløs. Når du kommer tilbake til en nettside, så er det ingenting i protokollen som forteller at du er du. Da har serveren glemt det. Når du kommer tilbake, så er du en helt ny besøkende. Det kan være, du kan være deg selv, eller du kan tenke seg at du er noen andre. Serveren vet ikke det. Så det er det, altså for eksempel en eksamenssituasjon. Hvis dere ikke kan det der, så stryker dere. Det er liksom litt av det viktigste. At HTTP har ingen tilstand i seg selv. Vi skal prøve å lage et tellerskript bare for å se at det her går ikke så veldig bra. Grunnen til at HTTP var laget på denne måten, er at det gjør det veldig, veldig effektivt. Det at ikke det er noe tilstand i HTTP betyr at du kan mellomlagre det overalt. Så i begynnelsen, før man hadde feite linjer overalt, så var det vanlig at universitet og store bedrifter satt om proxy-servere, altså mellomlagrende servere, så når jeg skulle hente Dagblad, når jeg var på universitetet i Bergen i 93, så gikk det til proxy-serveren til UiB, som sjekket, åja, det er Dagblad sin forside, den var det noen som hadde hentet før meg, så du får den lokale kopien. Og det funket veldig fint, for det var tilstandsløst. Jeg og de 20 000 andre på universitetet i Bergen, vi fikk den samme forsiden. Sånn er det ikke lenger, ikke sant? For nå får jeg tilpasset reklame, og dere får tilpasset reklame og sånn. Men det var ideen. Det skulle gå utrolig fort. Og det der er det folk som bruker fortsatt. Men veldig ofte så bruker man cookies, fordi at man vil ha tilpasset reklamevisning og så videre. Hvis jeg hadde bedt dere lage et tellerskript, jeg tror jeg skal vente litt med å sette meg ned, men hvis dere skulle gjort det, så er det jo veldig greit at, ok, du starter med at når siden vises, så er telleren 1. Og så kommer du tilbake. Ja. Hva var telleren da? Den er fortsatt 1, for at du vet ikke hva den var i sted. Og hvis du øker telleren til 2 da, for at du tror at andre ganger, du gjetter at andre ganger bare for moros skyld, så har du ingen plass å lagre det. Så når du kommer tilbake igjen, så har du ingenting som forteller deg at den var 2 i sted. Derfor skal jeg fortsatt telle den igjen. Og det her var jo det som dere gjorde med det her multiform, multistep-skjema. Dere brukte en input med hidden type for å lagre det imellom. Men det går rett og slett ikke an å begynne å telle i HTTP. Så jeg har ikke engang tenkt å prøve å lage det skriptet, for du kommer ingen vei. Så løsningen det er enten å bruke skjema. Jeg skal fortelle hvorfor jeg sier skjema nå. Eller bruke de her cookiene eller session. Grunnen til at jeg sier skjema, det er at når de boka driver og lagrer informasjonen i URL-en ved å utvide spørrestrengen, så har dere kanskje skjønt at det er ekvivalent til å ha et skjema med metode get. Det er akkurat det samme. Så når du legger på flere og flere spørreparametre bak, så er det det samme som har skrevet et skjema. Men det er jo av og til litt enklere å bare skrive det inn i spørrestrengen i stedet for å
startform og endform og input og bla bla bla. Nei, det er ekvivalent. Så det vi kan gjøre da, det er å dytte all informasjonen inn i URL-en. Og det er den enkleste måten å gjøre det på. For at du kan bare skrive skriptnavn, spørsmålstegn, og så navn er lik en eller annen verdi. Akkurat som oppsett som du bruker et skjema. Og der kan du dytte ganske mye informasjon. Er det noen som vet hvor mye? Nei, jeg husker det en gang. Men det er, jeg synes jeg husker at det er ca. 1000 tegn kan være i spørrestrengen. Så bare for å ha det litt morsomt da, hvis du sier at du har en nøkkel på 12 tegn, og så et likhetstegn, og så verdien er 12 tegn hele tiden, da får du 25. Ikke sant? Da er det oppi maksimalt at du kan lagre 50 verdier i strengen din. Og ofte så er de verdiene litt lengre. Så det betyr, det jeg prøver å si da, for å si det litt enklere, hvis du skal lagre tilstanden i URL-en, så har du veldig begrenset plass. Du kan lagre navn og alder og sånn, men hvis det er noen som skriver inn en lang beskrivelse av seg selv, så mister du den. Da kutter de av spørrestrengen. Og det er også en design i HTTP, fordi at du skal la være å sende så mye data. Så vi har sagt at en vanlig spørrestreng, det som kommer etter spørsmålstegnet, skal være begrenset lengde. Men har du et bittelite eksempel, og det er bare ja-nei-svar og sånne ting, så funker det der veldig, veldig bra. Så som sagt, når du utvider selve spørrestrengen, så er det ekvivalent til å bruke get. Hvis du skal sende mer informasjon, så må du bruke post. Og da er ikke verdien lenger i spørrestrengen. Da husker dere at det som skjer når du bruker post, det er at da flyttes den spørrestrengen ned i kroppen på henvendelsen som sendes til serveren. Og da har du nesten ubegrenset plass. Default-verdien for POP er 2 megabyte, som er mye mer enn 1000 tegn. Og typisk så skrur du jo den opp til en del da. Men det er ikke ubegrenset, du setter den ikke til 1 gigabyte som regel, for da går det så tregt. Men når du gjør det bytte til post, så kan du lagre ubegrenset. Så betyr det at det eksempelet dere gjorde i obligen, hvis dere brukte på det skjemaet, på formen brukte get som metode, så dere at URL-en oppe der hele tiden ble endret, og det var grenset mye dere kunne putte inn. Hvis dere bare bytter til post, så kan dere lagre massevis. Og når du gjør det med post, så bruker dere jo de her skjulte elementene, fordi at hvis ikke så blir jo skjemaet fryktelig stygt. I læreboka så har det et sånt eksempel hvor det går fra side til side. Jeg har jo tvunget dere til å gjøre alt i et skript, så det kommer jeg til å fortsette med en stund. For det at å drive og lage masse sånne skript, det er ikke vanlig. Men det som er med det eksempelet her, som vi ser på linje 3 da, og på linje 5 og så videre, det er at når du går til neste skript, så tar man vare på valget du har gjort. Ok? Hvis jeg klikker på det her afrobildet, så har jeg lagt til i spørrestrengen etter spørsmålstegnet, bildet er lik afro.gif. Hvis jeg ikke velger det bildet, men heller velger angel, så ser dere at i spørrestrengen så er det bildet er lik angel. Jeg tar vare på informasjonen i spørrestrengen. Og som sagt, det som står på linje 3, 5, 7, 9 og 11, den URL-en der er ekvivalent til å lage et skjema. Men det er himla mye enklere å bare lage lenker. Hvis vi går videre til neste, til URL 2. Så er det ikke så mye, det er ikke så veldig spennende. Vi ser magien er i linje 1. Den sier at info er bare et navn på URL-en egentlig. Den består først av det neste skriptet den skal speke til, og så spørsmålstegn, bilde er lik
get bilde. Det var den informasjonen som kom fra forrige skript. Det legges URL-en, og så på linje 3 og 4 så er det for å ta deg videre til neste steg, hvor du legger til to varianter, enten artist AHA og artist Elvis. Jeg skal vise neste skript, men så gidder jeg ikke vise mer, men bare for å se at du tar med deg den informasjonen og bygger opp URL-en og legger til mer og mer. Så vi skal orke å se tre her nå. Nå ser vi at info, det består først av skript 4, hvor du tar vare på bilde og artist, ser du på linje 3. Og så skal vi gjøre et nytt valg mellom salat og biff. Ja, og sånn kan du holde på. Vi skal kjøre bare gjennom det her. To kommentarer, eller egentlig en. Hvis du skal lage gyldig HTML, så kan du ikke skrive og sånn som det der. Du må skrive sånn. For og-tegnet, det er starten på en HTML-entity, og det der er ikke det. Så alle de stedene her hvor de har skrevet, så for å få gyldig HTML, så skal du egentlig gjøre sånn. Nå er nettleserne snille med oss, så de takler det, men for å være veldig presis, så skal man gjøre det sånn. Vi kan jo prøve å kjøre det her. Og hva fine bilder da. Vi tar afro. Og ser dere her oppe at du tar med deg URL-en, og jeg velger AHA nå. Så står det bilde er like afro, og artist er like AHA. Og så videre, og så videre, og så videre. Ja, det var flott. Men ok, som sagt, det her funker veldig greit for bittesmå valg. Men det har sine begrensninger ved at URL-en sin spørrestreng er begrenset til ca. 1000 tegn. Kanskje det er 1024, det er bare å google. Og i tillegg så viser du alle informasjonen i adressen. Det blir jo veldig stygt etter hvert her oppe. Det blir lenger og lenger og lenger. Av og til så har det ingenting å si, andre ganger så har det litt å si, fordi at du skal kanskje hjelpe brukeren din som ikke har fått til noe, og så videre og så videre. Så da løsningen på, for å unngå det der er jo å bruke da, sånn som dere gjorde i overliggen, form med method post og input-tiden, og da slipper du mye av, oi, skal vi bla dit, da slipper du mye av det der. Så de skjulte elementene, jeg hopper over det akkurat nå, siden vi skal snakke om det i overliggen, hvis vi får tid i slutten av timen, så kanskje jeg tar det opp allikevel. Det er på tide å gå til en moderne løsning, som er cookies. Og det er altså de her informasjonskapslene. Og hva er en informasjonskapsel egentlig? Ja. Lager en informasjon som er hentet ned fra nettet, sånn at det er lettere å laste opp når du skal åpne siden. Ja, jo, jeg er enig i det. Det er noe som lagres. Så det, du er inne på det viktige, det lagres på bildefil og filmsnutter, altså delvis, kan du si. Ja, nei, i cookieene lagrer vi ikke det da, det er cachen som gjør. Ah. Men uansett, cookieene lagrer litt mindre ting. Det lagrer noe, typisk noe som identifiserer deg, behøver ikke være det. Det kan være valg du har gjort. Det kan være handlekurven din på en nettbutikk. Selv om det heller ikke er vanlig, for vi skal jo prate om session til slutt. Men det som er viktig med det her, er at den tilstanden lagres på klienten. Så den informasjonskapselen er noe som lagres på klienten, altså i nettleseren din. Og det som er også litt viktig å huske, at det lagres i hver enkelt nettleser. Det har du kanskje merket av og til, at dere logger inn et sted, og så tar du opp den andre nettleseren, så er det selvfølgelig ikke logget inn der. Det er på grunn av cookieene. Så cookieen er spesifikk for nettleseren din, og den er spesifikk for din maskin, og det er en tekstfil. Det var egentlig det jeg skulle frem til. Det er rett og slett en tekstfil som lagres på maskinen din. Nå er det dessverre en sannhet med modifikasjoner, fordi at det går litt tregt å åpne tekstfiler.
Så alle de moderne nettleserne har byttet tekstfilene med databaser. Så det er ikke sånn, jeg har ikke sjekket Explorer da, men både Chrome og Firefox i alle fall, de har nå byttet ut tekstfilene med en database faktisk, som de lagrer i mappa di, en bitteliten database. Firefox bruker SQLite, jeg vet ikke hva Chrome bruker, men i alle fall, den databasen er essensielt tekst, det nå. Så der lagres det informasjon, og der lagres det da hvilket domene den informasjonen gjelder for, hvor lenge den skal lagres, og så en verdi med en nøkkel, altså nøkkelverdi. Nå har jeg allerede avsluttet at det er et lite problem med cookie, og det er at den også har en begrensning på 4 kilobyte. Eller 4093 eller noe sånt. Jeg er ikke litt helt enig i det, men 4 er greit nok, vi runder etter 4000 byte. Og det betyr nok en gang det samme at hvis du skal lagre masse informasjon for noen, så går det ikke med en cookie. Det er den ene tingen. Det andre er hvis du har lyst til å dele opp cookiene dine, altså en cookie inneholder en nøkkel og en verdi. Hvis du har behov for å lagre mange nøkler, så har du et sted mellom 30 og 50 som nettleserne tillater. Det der går det an å løse på andre måter når du gjør det med PHP, men da blir det ikke tilgang fra JavaScript og sånn, så generelt så gjelder det. Jeg vil ikke tro at det der er et kjempeproblem. Du kommer ganske langt med 30 dataverdier som du kan lagre, men allikevel bare husk på at det er en begrensning der. Ok, tenk deg at du skal lage et digert spørreskjema, og du har 67 spørsmål, da kan du ikke lagre svaret på hvert enkelt spørsmål som en cookie. Ja, det går ikke, fordi at det er maks 50. Og det som skjer da, er at når du kommer til svar 51 som du prøver å lagre, så mister du svar 1. Og når du lagrer svar 52, så mister du svar 2. Den sletter de gamle cookiene. Så cookies, det har sine begrensninger. Det er noen som skjønner hvorfor det er 4 kilobyte. Sikkerhetsmessig? Nei, det er faktisk ikke det. Men vi skal selvfølgelig diskutere sikkerhet etterpå når det gjelder cookies. Det er helt åpenbart. Ja, det er det slik da. Hvis det er at du betaler det e-fanti, da har jeg sagt e-fanti. Og du har 3-fanti bokmarker i nattplassen din, og alle da nattstene bruker cookies. Nei, det er per domene. Det er per domene. Mm. Bra spørsmål. Veldig, veldig bra. det var et godt spørsmål. Det er mye, det er derfor jeg sier at 30 eller 50 holder som regel, fordi at det er per domene. Nei, hva er det cookien gjør da? Jo, altså serveren sier fra til nettleseren, kan jeg være så snill og få lov til å lagre denne informasjonen, og så blir det lagret da som en tekstfil eller en oppføring i database hvis nettleseren sier ja. Men for at du skal bli identifisert, så må jo nettleseren sende informasjonen tilbake. For at du skal få din flotte spesialtilpasset reklame på nettsteder, så må jo nettleseren din sende cookien tilbake. Og da skjønner dere at det er nok en gang for at HTTP skal være rask, at jeg har satt en begrensning der, fordi at den cookien, den sendes ved hver eneste forespørsel du gjør til noe på et nettsted. Sendes alltid. Så hver gang du ber om å få se en fil på et nettsted som har lagret en cookie hos deg, så sender du cookien med. For at de skal kunne spesialbehandle deg, eller hva de skal gjøre. Og hvis den cookien hadde vært 4 megabyte, så skal jeg fortelle dere at de her råttene av ADSL-linjene som vi har hjemme, de vil ha fått nettet til å bare stoppe helt. Så det er gode grunner til at det er 4 kilobyte. Det er fordi at cookien, altså den informasjonen, den sendes med hver eneste gang. Og det lagres faktisk som en header i HTTP-requesten. Så det kan dere slå på utviklerverktøyet og se på forespørselen. Kanskje vi får tid til det, kanskje ikke. Og se at den er det. Og den lagres faktisk da som en spørrestreng, så du vil kjenne igjen hvordan den er. Den nøkkel er lik en eller annen verdi. Så det er ikke noe mystisk der, det er bare at den lagres som en header og sendes med hele tiden. Det andre problemet med cookies er at du kan jo ikke stole på det. Det lagres jo på klienten,
Og det er jo veldig mange sånne som oss som har holdt på med det her på en stund, som liker å ødelegge spill og spørre konkurranser, fordi at de lager informasjonen på maskinen min, så når du liksom har kommet til 250 score, så går du inn i cookien, og så hiver du på to nuller til, og så plutselig så var du på toppen av resultatlista med 25.000, hvor alle de andre har 367 som maks. Og det er selvfølgelig bare, det er jo ikke noe viktig sikkerhetsmessig akkurat det, men cookien kan du ikke stole på. Den lagres på klienten, og enhver datakyndig person kan redigere den databasen eller tekstfilen hvor cookien er lagret. Så bare husk på det. Kan ikke stole på det. Og det er døden hvis du tror på det. At du kan stole på det som kommer etter. Det betyr også at hvis du tror at det som ligger i cookien bare er tekst, for eksempel at det ikke er JavaScript-kode der eller HTML, så tar du selvfølgelig feil. For noen gang så kan en som er litt kyndig ha vært inne og redigert cookien sin og gjort ting og tang. Ja, det siste, vedlikehold av cookies. Det har vi vel sagt. Vi har en varighet. Det kan du bestemme selv. Når du, altså serveren er det som setter cookien, og det er, serveren det er POP-skriptet vårt. Og du kan fortelle når du lagrer en cookie at den skal lagres en time, eller et år. Eller bare til nettleseren slås av. Ikke sant? Det der bestemmer du selv. Ellers så ligger de cookiene der. På maskinen din. Og hvis ikke de har noen tidsbegrensning, så ligger de der evig og alltid. Så Google Analytics, altså Google sin statistikksløsning, de driver og lagrer cookies for alle sammen hos oss. Og de ligger typisk i 20 år eller noe sånt. For at de skal kunne spore oss i liksom det som de anser som mer enn levetiden til datamaskinen din. Ikke sant? For når du kaster datamaskinen din, da kaster du harddisken også som regel, og da forsvinner den tekstfilen. Men den ligger der lenge. Det må vi nå kanskje bare sjekke. Skal vi gjøre det? Hvis vi går i Chrome på settings. Cookie. Det tar litt rann tid når den tar opp cookies, for det at den skal lese hele databasen. Så her får dere opp en oversikt over hvordan det er lagret cookies på de forskjellige stedene jeg har vært innom. Og du ser at det dukker opp en del sånne her statistikker her, men 180.no, der er det to rare cookies. Expires 2015, 2014, ja ok, det var ikke så ille, bare et år. Det som er at de der frisker seg opp igjen, det der er Google sine, det er de som har så fine navn. UTMA og UTMZ med underscore foran. Som virker veldig mystisk og kryptisk, det er Google sine. Jeg ser at det var bare et år og to år, men jeg vet at de automatisk oppdateres hele tiden, hver gang du er innom. Så her kan du holde på å lete nedover og se hva de har lagret på deg. Skal vi se, har jeg vært innom PHP-netta? Det har vi. Så det siste språket jeg brukte på PHP-nett, det var engelsk. Og det lagrer de i et år. Og så har de en annen sporingsløsning som ikke er Google sin, sannsynligvis. Ikke helt sikker. Det vet vi ikke. Her nede ser vi noe som heter Local Storage. Det prater vi ikke om i det kurset her. Men det er noe som kommer HTML5. Og det er en forbedring av cookies, hvor du lagrer det i nettleseren, ubegrenset mengde. Og som gjør at applikasjoner kan fungere offline. Men den blir ikke sendt med, sånn som en cookie blir. Men det er altså et lokalt lager. Sånn sett så er det egentlig et alternativ til session da. Så hvis dere har tenkt til å bli, liksom jobbe litt mer med det her etter at kurset er ferdig, så må dere lese dere opp på local storage. Alle de her offline løsningene som dere bruker, er basert på local storage. Utrolig robust og fancy og deilig. Men alt for mye å ta i det kurset her. Ja, det var cookies. Ja. Det er ikke sånn at de der cookiene gjør at maskinen vår blir full som regel, med tanke på at det er 4 kilobyte, så selv om du er innom 1000 nettsteder, eller 10.000 nettsteder, så snakker du ikke mange megabyte.
Så det er cachen din og alt det andre som du laster ned som tar plass. Så hvis vi skal løse det her da, sånn at vi er ikke sikre på at den cookien, for det første så vet vi ikke at den er der, for vi kan jo slette den som bruker den, for det andre så vet vi at brukeren kan tukle med den. Da må vi lagre tilstanden på serveren. Kanskje skal si det også. Ja. Beklager, jeg hadde en slide til, jeg glemte hva jeg hadde lyst til å si. Hvordan jobber vi med cookies på PHP? Jo, det er enkelt. Du bruker setCookie-funksjonen for å lagre en cookie. Og det er bare setCookie, navn, verdi og hvor lenge. Egentlig ikke hvor lenge, men i hvilket tidspunkt i sekunder siden 1970. Og da vet du at den enkleste måten å finne ut av det her er jo å slå på setCookie, og så ser dere igjen at ok, det er navn og en verdi, og expire, som altså er antall sekunder siden 1970, og så kan du gi masse forskjellige andre ting som jeg ikke skal ta med nå, men som er viktig. Jeg skal stoppe bare et lite øvel på de to siste. Secure betyr at cookien bare kan sendes over HTTPS. Og det der er ekstremt viktig. Hvis dere lager et nettsted som kjører med sikker forbindelse, men som også tilbys uten sikker forbindelse, hvis dere vil at cookien skal være sikker, for eksempel på et trådløst åpent nettverk, åpent trådløst nettverk, så må dere passe på at dere setter secure til true, altså sånn at den bare sendes over HTTPS, og det er ekstremt viktig. Og det andre som du kan slå på er at cookien bare skal være tilgjengelig gjennom HTTP. Og det betyr at for eksempel JavaScript ikke kan lese cookien. Og det er faktisk et veldig god beskyttelse mot XSS, cross-site scripting, hvor de faktisk vanligvis bruker JavaScript til å lese cookien din nettopp for å stjele. Så de to tingene der, hvis du skal lage sikre løsninger, det er viktig. Så her ser dere tre eksempler. Hvor du har navnet og verdien, som er en tekststreng, og så har du tidspunktet. Så bruker du time for å få tidspunktet akkurat nå, og så legger du til noe bare. Og husk på at det er sekunder. Og da er det bare å regne ut da. Så 3600, det er en time. Hvis du vil ha 24 timer, så altså en dag, så ganger du bare med 24 og så videre. Og da ser du at veldig ofte så viser de det tydelig at de faktisk regner det ut i setCookie-kommandoen. Sånn som man ser at det er 1 time ganger 24 ganger 14 dager, for eksempel. Sånn som man får den verdien man skal ha. For å lese ut det her, så har vi nok et superglobalt array. Dere er nå kjent med get og post, som dere har brukt. Nå kommer det nye, som er cookie. Og det den gjør, det er at den rett og slett gir deg tilgang til de cookiene som nettleseren sendte med forespørselen når den sendte den til deg. Du får altså tilgang til det som du har tidligere lagret. Ja, det er egentlig det som er poenget. Jeg ser at jeg snakker om vel å ikke holde cookies på begge sider. Sessions. Da har vi endelig kommet til tjeneren. Og det som er genialt med det, er at da kan ikke vi tukle med informasjonen. Det er vi som styrer hvor lenge den lagres. Brukeren kan ikke slette den. Og vi har ubegrenset plass til å lagre informasjon. Jeg skal sette meg ned med et lite øyeblikk og lage en bitte skrift. Så det som er ideen, det er at alle da, som kommer på nettstedet ditt, de får en session. Eller økt heter det på norsk. Man kaller det økt. Som er vel en mer eller mindre direkte oversettelse. Så alle som kommer på nettstedet ditt, de får en økt. Og det eneste problemet,
Den økta har en ID, POP Session ID, som er noe som POP gir automatisk. Det eneste problemet, det er å passe på at folk beholder økt-ID-en sin. Hvis de mister den, så vet vi jo ikke hvilken økt de er knyttet til. Så hvis jeg gir meg selv en ID på 14, så må det bevares på en eller annen måte. Og da er det de teknikkene som har vært igjennom tidligere som gjør deg, lar deg lagre det. Enten i en cookie, eller i URL-en, eller som en hidden field i et form. For du må lagre, husk på det, HTTP er tilstandsløs. Så selv om du lagrer masse informasjon om brukeren din i en session på serveren, så må du vite hvordan du skal knytte brukeren til den informasjonen. Og den vanlige måten å gjøre det på er med en cookie. Så det betyr at sessions er avhengig av cookie. Rett og slett. Og dere skal aldri bruke noe annet enn cookie. Og jeg skal forklare hvorfor om et øyeblikk. Den ICPOP som dere har stilt inn, den har å bruke cookies som standard. Bare det. Så vi må tvinge den til å bruke det URL-en. Og grunnen er veldig enkel, at ukyndige brukere, også kyndige brukere, har de med å kopiere URL-en og sende den på e-post til folk, eller blir lurt til å sende det. Og hvis man har det sånn at session-ID-en er i URL-en, og du sender den til noen, så kan de stjæle økta di. For det eneste som identifiserer deg, er den ID-en. Det er nummeret der. Så sender du en URL som inneholder session-ID-en din til noen andre, så kan de potensielt være deg. Heldigvis så er det jo sånn at de store løsningene, de beskytter mot deg, så det kan ikke skje med Facebook og sånne ting. Og de bruker jo cookies uansett. Men det her var en ekstremt populær angrepsmetode tidligere. Å lure folk til å oppgi adressen på et eller annet vis. Eller så bruker man referrer-headeren i HTTP til å si at ok, nå kom du fra en innlogget sida hvor den ID-en var i URL og du var tilgang til. Så bruk cookies, enkelt og greit. Selv om det går an å gjøre det på andre måter, og det går an å få POP til å sette det inn automatisk, så er det sånn at hvis ikke de som besøker nettstedet ditt støtter cookies, så ikke gi de en session. Ferdig. Da får de bare ha det så godt. Og det er det som er det viktigste å huske på med sikkerhet og sessions, at du må bruke cookies. Andre ting som er viktig å huske på, er at vi ikke skal gå an og gjette ID-en til andre. For det betyr at da kan man jo faktisk også stjæle en cookie. Når jeg stjæler en session, fordi man kan jo lage en falsk cookie som man sender med, og hvis man da har gjettet riktig, så kan man plutselig ta over økta til noen andre. Og derfor så ser du at de her session-filene, de er typisk 32 tilfeldige tegn med session foran først. Så, men det her kan dere lese masse om. Masse artig forskning på det her. Sånn ja. Tenkte vi skulle se på det her tellerskriptet litt. Og se litt på... ja, skal vi ta med... Jo da, vi kan se på teller først. Fordi at det her er det enkleste eksempelet på å vise hvordan du bruker session. Du må alltid... Som første kommando som lager output, har med session start. Og, den trenger ikke stå øverst, men den må stå før du bruker session-variabelen. Ja, det glemte jeg vel kanskje å si. At du får tilgang til cookie ved cookie-variabelen, og du får tilgang til det som er lagret i økta di ved session-variabelen. Altså den som vi har på linje 4 her. Det er det som er økta di, eller økta til den som er på besøk da, for å være litt mer presis. Men session start, det må komme før du bruker session, og det må komme før du lager noe HTML. Så hvis jeg nå hadde gjort sånn som det her, HTML bla bla bla, bare dytte den
Skal vi bare åpne det skriptet der? Og da var den så snill at den fiksa det for meg likevel. Ofte så får du, hvis du driver og genererer masse output før du starter session, så får du en advarsel om at output av headers already sent, og ferdig med det. Kanskje vi må ha med, nei, vi bruker ikke noe tid på det. Men hvis dere får den der feilmeldingen om at output headers already sent, så er det for at dere har brukt session start for sent. Så session start må alltid være med. Det starter økta di. Og så får du tilgang til denne variabelen session. Og inni den kan du lagre hva som helst. Den er det du som styrer, og den er på altså formen nøkkel og verdi. Og hvis den første gangen du starter opp en økt, så er den jo tom. Så hvis du skal lage en teller, så er det så enkelt som å bare ha en variabel som vi kaller teller. Og første gangen, altså når den ikke er satt, if set, da går vi hit, og hvis den ikke er satt, så er vi her nede. Så første gangen du er der, så sier vi at den er 1, for det er ditt første besøk. Alle andre ganger når vi kommer tilbake, så er den variabelen satt. Og det her minner jo litt om det her obliggen vi hadde, ikke sant? Bare at nå gjør vi det med session i stedet for å gjøre det med input-tiden. Men det som er så viktig, session er tom helt til du setter noe inn i den. Og den måten du gjør det på er altså så på linje 1, du bare sier at du har en nøkkel og gir den en verdi. Og i det øyeblikket du gjør det, så er det automatisk lagret. Du trenger ikke bruke noe save session eller noe som helst. Nå er det der lagret i en fil på serveren. Og det er alltid tilgjengelig etterpå, så lenge du fyrer opp session start. Og dette er utrolig enkelt å bruke, og utrolig kraftig. Fordi at det er ubegrenset lagringsplass, og du kan lagre akkurat hva du vil. Og hvis vi skal telle hvor mange ganger han er duden har vist Sia, så gjør vi det sånn at hvis session, hvis den er satt, så øker vi inn. Så det er egentlig, vi må ta det her i første spesialtilfelle, at når den kommer dit aller første gangen, så må vi sette den til 1, og resten så øker vi hele veien. Og da, hvis vi nå tar og ser på den siden der, så den hadde vi jo forresten. Hvis vi tar og så ser vi at den øker fint den, nå tar jeg bare og laster siden på nytt. Og hver gang så er, hvor mange ganger jeg var der sist, jeg ligger lagret på serveren, og jeg kommer tilbake, så henter den det ut, og øker det med 1. Og det er det eneste den gjør, hver gang jeg tar den siden der. Og det er session. Session start, yes. Men, hva skal jeg si, det der er jo brukt på en nettside. Hvis du skal unngå at den samme telleren blir telt opp på nytt, for eksempel. Hvis du skal unngå at en person blir telt flere ganger, så bruker du en cookie for å si at han er telt. Okay. Eller, så lar du være. Men da vil du gjort sånn som det her. Og i stedet for å ta teller, så vil du sagt visited. Ja, egentlig så trenger du ikke det heller. Du kunne bare gjort sånn. Uansett, en som har vært her før, setter du at den er lik 1. Da vil det være lagret at han har vært på besøk en gang før, og neste gang han kommer på besøk, så kan du si velkommen igjen. Men som regel så bruker du en cookie til det der da. Akkurat det for å unngå å telle en person flere ganger. Den tellerskriptet her er selvfølgelig idiotisk, for som du sier, vi teller ikke hvor mange ganger en person ser den samme siden, men vi er ute etter hvor mange personer har sett deg siden, men her er poenget å illustrere session, ikke hvordan vi teller folk. Men er dere med? Session start. Første gangen så er den ikke satt, så da må vi sette den til en initiell verdi. 1. Og alle andre ganger så havner du på linje 6, og du øker den. Ja. Det som dere ser i den her, hvis dere er oppe i adressefeltet, er at det står bare teller.php. Det er ingen informasjon der om cookien din. Men vi kan jo se på cookien min. Hvis dere har
den der web developer extension, så lar den deg se cookies på en veldig fin måte. Her har vi den cookien som er satt for meg. Vi ser at navnet er som det sto i for presentasjonen, POP session ID. Dere ser at verdien er en del bokstaver, tilfeldig valgt. Den er satt på domene IB102 fordi at jeg har et alias, men der ville det for eksempel vært nrk.no. Den gjelder på rota på domene, og akkurat den her cookien, den går et end of session. Altså hvis ikke du sier hvor lenge den skal vare, så varer den til du lukker nettleseren. Og den er ikke sikker, og den er ikke HTTP only. Men det betyr at når jeg lukker nettleseren, og det skal jeg ikke gjøre, så vil jeg komme tilbake til null. For at da vil de tappe økta mi. Ja. Ikke lukke fanen som du har se åpne, men hele nettleseren. Hele nettleseren. Okay. Det kan vi jo selvfølgelig bare sjekke. Ja. Det er... Jeg har lyst til å ha dratt samme skritt opp i to forskjellige faner. Ja, det går også veldig fint, ja. Det. Det kan vi jo... Nei. Her har vi to stykk. Den øker til 25, og den går da til 26, og så videre. Så den siden cookien gjelder for domene, så er det uavhengig hvilke sider du har oppe og sånne ting. Den har tilgang til den samme cookien, som gjør at du får den samme økta. Men hvis jeg tar... og går til Chrome, så har jeg bare besøkt den en gang. Da får du en ny session. Det er fordi at cookien som identifiserer økta mi, lever i hver nettleser. Så nå har jeg fått en ny økt, så hvis jeg nå driver og øker her nå, sånn, så ser du at den holder på å øke, men det er en annen økt. Så det kan dere sjekke. Det er på grunn av cookie da. Så det her er en klar begrensning, men det vet dere jo som sagt. Logger dere inn i nettbanken i en nettleser, så er dere ikke logget inn i nettbanken i en annen nettleser. Det vet dere godt. Sånn fungerer det på grunn av at session er lagret i cookien. Men da skal vi gjøre noe som gjør at dette blir helt supert. Vi skal gjøre det vi aldri må gjøre. Vi skal lagre session i URL-en og se at vi faktisk klarer å plukke opp session her og få 27 i stedet for 5. Det blir bra. Hvis du har lyst til å ha med session ID'en i URL'en, det må du aldri gjøre, men hvis du har lyst, så er det en variabel som en konstant som POP definerer som heter SID. Så hvis du sier at URL'en til skriptet ditt er skriptnavnet spørsmålstegn SID, så vil du få en URL som gir deg den økta du er ute etter. Og nå i stedet for å oppdatere siden med F5, så klikker jeg på lenka. Ja, det var jo litt dumt da, at den har strippet det vekk for meg. Og det er sikkert på grunn av innstillingene i POP. Skal vi se. For da ble det jo litt kjedelig. Skal vi se om vi klarer det her da, i full fart. Use cookies only. Skal vi se om vi... Skal vi se. Vi må sikkert starte EasyPOP på nytt da, i tillegg. Nei. Greit, den stripper det vekk for oss, for en suksess. Den stripper det vekk fordi at vi har sagt at vi ikke skal ha det der, og det er ikke anbefalt. Det skal gå an å få den til å vise seg. Jeg trodde jeg gjorde det riktig. Men det gikk jo ikke. I alle fall hvis den hadde kommet her oppe, så kunne vi ha tatt den med oss til Chrome og fått at vi hadde besøkt siden 34 ganger. Ja. Er det noe mer å vise da?
Nei. Dere klarer å se det gjennom resten av det her selv. Ja. Da tar vi en pause.